for at han kan dømme hverandre etter utelukkende dette. Vi har hørt og vi avgiver, og slike vi som vil utkommengjøres. Og de som avgiver Allah og hans sendere, og frykter Allah og tar ham til skjold mot synder og alt ondt, disse er de som skal seire. Si, avgiv Allah og avgiv sendere, men hvis de vender seg bort, så skal de vite at han påhviler kun det han ansvar for, og dere påhviler likedes kun det dere ansvar for. Hvis dere avgiver ham, vil dere være rettere, og det påhviler sendere kun en klar forsynelse av budskapet. Allah har lovet de av dere som tror og handler rettferdig, at han sannelig vil gjøre dem etterfølgere på jorden, slik som har skjenket etterfølgere blant dem før dem. Og han vil sannelig for dem grunnfeste deres religion, som han har utvalgt for dem. Og han vil sannelig skjenke dem sikkerhet og fred etter deres frykt. De vil tjene meg alene, ikke sette noen opp på siden av meg. Og den som har vantro etter dette, disse er de som er ulydige. Og oppretthold bønnen i den forskrevne form. Og betal zakat av de sendebudet for at man beviser dere for menighet.